Helt siden stein ble funnet opp, helt tilbake til ja, sikkert rett før steinalderen, så er det en advarsel som er hengt ved oss mennesker. Du må ikke kaste stein. Aldri! Kaste stein. Livsfarlig, heftimot. Det er det første de sier til ungene når de kommer i barnehagen. Hei, velkommen til Regnbuen barnehage. Ikke kaste stein. Det er det vi trenger for at vi skal begynne å teste ut. Vi gjør jo de tingene man ikke skal gjøre, så vi har tenkt å kaste litt stein i dag. Bare se om det er så farlig fortsatt som det var den gangen i steinalderen og etter. Men de dømte jo folk til døden ved steining på et tidspunkt. Ja. Det gjør de jo ikke lenger. Kan det være en indikasjon på at det ikke er fullt så farlig som det i gang var? Jeg vet ikke. Men siden vi ikke helt vet konsekvenserne, så tør vi heller ikke kaste på huset vårt. Men jeg tenker vi kan kaste på uthuset. Uthuset kan vi kaste på. Hvem skal kaste den første steinen? Ja, la han som er uten synd kaste den første steinen. Nei, du, det er meg, det! Nei, det er meg. Ja, det var ikke spesielt imponerende. Det er ikke farlig. Oi! Ja. Der er jo sitt dør også, vet du. Tåler det jo ikke. Det tar... Hva? Oi! Altså, det er sterkt overdrevet. Så lenge de ikke er redd for rutene sine, så er det ganske sterkt overdrevet, denne advarselen og hysteriet rundt av å kaste steiner. Her, det ser jeg. Den ser jeg igjen. Ja, ja. Vi har jo tatt sånne håndstore steiner, ting vi klarer å løfte. Skulle vi gått litt, skulle vi tatt det litt større? Vi tar den store steinen, tenker du? Ja, vi kan ta den, ja. Ikke kast stein. Ja. Jeg tror det er en grunn til at den advarselen finnes. Han holder den dag i dag. Ja. Steinalder, industrialder, dataalder, EDB, jeg vet ikke. Ikke kast stein. Punktum. Ikke gjør dette her hjemme. Nei. Det tror jeg det er et godt råd.